wave to him. He is worthy of our praise. There is none beside him. There is none compared to him. From everlasting to everlasting. He says he is God. He is Jehovah Jireh. He is El Shaddai. He is the beginning and the end. There is none compared to him. There is none compared to him. We glorify Jesus. Thank you for everyone represented here tonight. Thank you for the opportunity we have even to see this new month of February in good health. We thank you, Jesus. Be glorified in Jesus' name. Why don't you put your hands together for Jesus tonight? Hallelujah. Please take a seat. You may perhaps love to say hello to someone beside you. Kanskje vil si hei til noen ved siden av dere. Hallelujah, Jesus. It's so good to be in the presence of God again. Det så godt å være I Guds nærvær igjen. It's such a joy to always come to His presence. Det en slik glede å alltid komme inn I hans nærvær. The Bible says when His praise goes up, Bibelen sier at når hans pris går opp, His presence comes down. så kommer hans nærvær ned. And that is why it is important to give Him thanks. Så derfor det viktig å takke ham. It is important to praise Him. Det viktig å prise ham. Our situation notwithstanding. Våre situasjoner kan ikke stå imot det. You might not be where you want to be now, Kanskje du ikke der du vil være akkurat. but you are not where you used to be. Men du ikke der du pleide å være. There has been a shift. Det har blitt en There forandring. has been a change. Det har vært en forandring. And that change Og den forandringen shall be an everlasting change. skal være en In the evigvarende name of forandring. Jesus. I Jesu navn. The Bible says in the presence of God there is fullness of joy. Bibelen sier at I Guds nærvær så det fullkommen glede. And at His right hand there are pleasures forevermore. Og ved hans høyre hånd det nytelse for alltid. People that carries the presence of God, Mennesker som bærer på Guds nærvær, they are pressure free. de lider ikke under det presset. People that carry His presence. Mennesker som bærer på hans nærvær. Hallelujah. You don't need to be pressured by the situations of life Vi trenger ikke bli presset av livets vanskeligheter, because you have His presence. fordi du har hans nærvær. His presence will take away every pressure. Hans nærvær vil ta bort alt trykk, Hallelujah. all motstand. His word. Han verdig. Well, tonight I want to share with us a little bit I kveld så vil jeg dele litt about a topic I have captioned to be om et emne som jeg har valgt å sette på. added value to the kingdom. Å legge til verdi til kongeriket. Added value to the kingdom. Å legge til verdi til Guds rike. God has a plan in this end time, Gud har en plan I denne endetiden. and it's that we should dominate our world. Og det at vi skal dominere vår verden. The plan of God in this end time Guds plan I denne endetiden is that we should dominate our world at vi skal dominere vår verden. and to manifest the glory of God. Og manifestere Guds herlighet. That is the plan of God in this end time. Det Guds plan I denne endetiden. The Bible says, Bibelen sier, for the endless expectation of the creation, for de som lengter med lengsel, wait for the manifestation of the sons of God. de som venter på manifestasjon av Guds sønn. How many sons of God do we have here? Hvor mange Guds sønner det her? Guds barn. The whole world, your brother and sister, Brødre og søstre I hele verden. your family Din familie. is waiting for your manifestation. Vi venter på din manifestasjon. They are waiting for us to manifest. De venter på at vi skal manifestere They are oss. waiting for us to turn around situation in their De lives. venter at vi skal forandre på situasjonen I deres liv. They are waiting for us. De venter på oss. Your brother is waiting for you. Din bror venter på deg. Your grandparents are waiting for you Dine besteforeldre venter på deg. to manifest the glory of God. For at du skal vise Guds herlighet. Hallelujah. Thank you, Father. Takk, far. God has called us to be the salt of the earth. Gud har kalt oss til å være salt av verden.
Not the salt in the church. Ikke salt I menigheten. The salt of the earth. Salt I verden. He has called us to be the light of the world. Han har kalt oss til å være verdens lys. Not the light in the church. Ikke lys I menigheten. We have enough light Vi in har the nok church. lys. And that's the reason why we have a lot of strife in the church. At derfor vi har mange som strever I menigheten. It's too much light. Det for mye lys. And that is why there is strife. Og det derfor man strever. We are meant to be out there in the dark. Det ment at vi skal være ute I mørket. To bring about change in the dark. For å komme med en forandring I mørket. When there is too much light, når det for mye lys, it can blind. Så kan det blende oss. And that is why we are offending each other. Det derfor vi fornærmer hverandre. Because there's too much light. Fordi det for mye lys. Hallelujah. Amen. Amen. We are called to be the light of the world. Vi kalt til å være verdens lys. We are called to save the world from decay. Vi kalt til å redde verden fra å forråtne. We are called to add value to our world. Vi kalt til å legge til verdi til verden vår. We are not called to be spectators, but we are called to be participators. Vi ikke kalt til å bare se, men vi kalt til å delta. Jesus was speaking to his disciples one day. Jesus talte til sine disipler en dag. He said to them, I have chosen you. You have not chosen me. Han sa, jeg har valgt dere. Dere har ikke valgt meg. I have appointed you. Jeg har utpekt dere. I have selected you. Jeg har valgt dere. To go and bring forth fruit. Til å gå og bringe frukt. As every one of us has received the gift. Slik alle av oss har mottatt en gave. Even so we minister to one another. Slik så tjenestegjør vi til hverandre. 1 Peter 4:10. 1. Peter As every one of us 4:10, som alle av oss has been given the gift. Har blitt gitt en gave. Even so minister it to one another. Slik at vi kan tjenestegjøre In til the hverandre. manifold grace of God. In the grace of God. I Guds nåde. Every one of us is a minister. Alle sammen av oss en tjener. In our different capacity. I vår forskjellige kapasitet. Not just in the church. Ikke bare I menigheten. But in our promised land. Men I vårt løftesland. Our promised land is the place of our influence. Vårt løftesland der vi har innflytelse. It's not Canaan. Det ikke Kanaan. Our promised land is the place of our influence. Vårt løftesland det der vi har innflytelse. Not just the church. Ikke bare menigheten. You may be a doctor by profession. Kanskje du utdannet som en doktor. But you are a disguised apostle in your profession. Men du en forkledd apostel I ditt yrke. So in that hospital, you are not just a doctor, but you are a disguised evangelist. Så på det sykehuset så du ikke bare en lege, en doktor, men du har en skjult apostel. You may be a student. Det kan hende du en student. You are not just an ordinary student. Kanskje du ikke bare en vanlig student. But you are a disguised student who is an apostle in that school. Du en forkledd student som en apostel på den skolen. You might be an accountant. Kanskje du en regnskapsfører. You are not just an ordinary accountant. Du ikke bare en vanlig regnskapsfører. You are an accountant in that firm, but you are a disguised evangelist. Du en regnskapsfører på det firmaet, men du en forkledd evangelist. Church is just a platform. Menigheten bare en plattform. It's just a platform. Det bare en plattform. Church is just a platform. Menigheten bare en plattform. It's a place of rehabilitation. Det et sted så du kan bli rehabilitert. The church is a place where you get fixed. After being fixed, you go out. Det et sted så vi kan bli fikset. Og når vi fikset så kan vi gå ut. It's just a platform. Det bare en plattform. God needs your contribution. Gud trenger at du hjelper til. Little here, little there. Litt her og litt der. God needs your contribution. Gud trenger din hjelp. God needs our contribution. Gud trenger at vi hjelper til. No matter how insignificant you might think of yourself. Uansett hvor ubetydelig du tror du Gideon said, my family is the least among the tribe. Gideon sa jeg den minste I min stamme. But God said, I still want you. Men Gud sa, jeg vil fremdeles ha deg. Moses says, I am a stammerer. Men Moses sa, men jeg stammer.
God said, I still want you. Gud sa, jeg vil fremdeles ha deg. No matter how insignificant we may think of ourselves, Uansett hvor ubetydelige vi tror vi er, we are still significant in the kingdom. så er vi fremdeles betydelige i Guds rike. This kingdom is in need of men and women Dette riket har behov av menn og kvinner to bring forth a turnaround. for å bringe en forvandling. Everything living Alt levende stay alive by contribution. holder seg i live ved at vi hjelper hverandre. Now, I love this because I'm a student of biology. Jeg liker dette for jeg er en biologistudent. The plants Plantene, contribute de gir carbon dioxide. karbondioksid. The animal Dyrene, contribute oxygen de gir oksygen to the atmosphere. til atmosfæren. The plant need the animal to survive. Plantene trenger dyrene for å overleve. The animal need plant to survive. Dyrene trenger plantene for å overleve. The plant emits oxygen from the animal. Plantene tar oksygen fra dyrene. And the animal emits carbon dioxide Og dyrene tar karbondioksid from the plant. fra plantene. Contribution. De hjelper hverandre. Mutual contribution. En felles hjelp. They continue to be alive because of their contribution. De fortsetter å være i live fordi de hjelper hverandre, gir hverandre. Those are the two classes of living things we have, plant and animal, if you know biology. Det er de to tingene som vi har levende, dyr og planter. And so they stay alive by consistent contribution. Så de holder seg i live ved at de hjelper hverandre. If you and I were not contributing to the advancement of the kingdom, we are not alive. Hvis du og jeg ikke hjelper til med at kongeriket går fremover, we are not alive. Så er vi ikke i live. If we are not contributing to the advancement of the kingdom of God, we are not alive. Hvis vi ikke gir noe for å få Guds rike til å komme fremover, så er vi ikke i live. And this is not only limited to church. Og det er ikke bare begrenset til menigheten. What we do out there. Det vi gjør der ute. The church, as we say, is a platform. Menigheten, som vi sier, er en plattform. If we are not contributing Hvis vi ikke hjelper to the advancement of the kingdom, til at Guds rike skal marsjere fremover, which means we are not living. det betyr at da lever vi ikke. Because everything living contributes. For alt levende, det gir, det hjelper. And so we need to possess the contribution spirit tonight. Vi trenger å ta tak i denne ånden av å gi, det å hjelpe til. In order to effect a change in our generation. Så at vi kan få en forandring i våre liv. Amen. The question is, what am I adding? Spørsmålet er, hva er det jeg legger til? To effect a change. Til å påvirke en forandring. Now. Nå. What am I adding? Hva er det jeg legger til? Your worth in life is not what you have, it's what you add to the kingdom. Din verdi i livet er ikke det du har, men det du legger til i kongeriket. Your worth in life is not what you have, but it is in what you add to the kingdom. Din verdi i livet er ikke ved det du har, men det du legger til i Guds rike. What you have is your cup of coffee. Det du har er en kopp kaffe. But what you add, men det du legger til, is your worth. Er din verdi. Hallelujah. What you have is your cup of tea. Det du har kanskje en kopp kaffe, en kopp te. What I have is my cup of tea. Det jeg har er en kopp te. But what I add, men det jeg legger til, is what determines my worth. Er det som får å si min verdi. And Jesus says, og Jesus sa, behold, I come quickly. For se, jeg kommer snart. And my reward is with me. Og min belønning er med meg. To give to every man. Til å gi til hvert menneske. According to thy works. Ifølge deres arbeid. I come quickly. Jeg kommer fort. I come soon. Jeg kommer snart. And my reward is with me. Og min belønning er med meg. To give to every man. For å gi til hvert menneske. According to their works. Ifølge deres arbeid. Revelation 22 verse 12. Åpenbaringen 22:12. God, you can write it down and check it later. Jeg kan skrive det ned og sjekke det senere. God will reward you
based on your worth to the kingdom. Gud vil belønne deg basert på din verdi i kongeriket. God will reward us based on our sacrifice to the kingdom. Gud vil belønne oss basert på vårt offer til Guds rike. God will reward us based on what we add to the kingdom. Gud vil belønne oss basert på hva vi gir til Guds rike. Peter wrote something very, very powerful. Peter skrev noe veldig mektig. He said, God is not a respecter of persons. Gud ikke en som respekterer mennesker. But he is the rewarder of them that diligently seek him. Men han den som belønner, den som ivrig søker ham. God is not a racist. Gud ingen rasist. God is not partial. God is not partial. He's not a racist. Han ingen rasist. He will award everyone based on their works. Han belønner hver enkelt ifølge deres arbeid, deres gjerninger. He will award every one of us based on our worth. Han belønner oss ifølge det vi verdt. He will award every one of us based on our sacrifice. Han belønner oss basert på våre offer. Hallelujah. There was a story about a baby lion. Det var en historie om en løveunge. The baby lion was mistakenly taken to the camp of the sheep. Ved en feiltagelse ble denne løveungen tatt til sammen med lam og sauer. And when the sheep are going to the other side of the river to drink water, og når disse lammene gikk til den andre siden av elva for å drikke vann, by the riverside, ved elvekamp, and they sight a lion from afar, og de så en løve langt bortifra, all of them run away, så løp alle sammen bort, including the baby lion. Selv løveungen. And you know the lion is not joking. He's the king of the beast. Og du vet, løver, de tuller ikke. De konge i jungelen. All of them will run away. Alle vil løpe. And so one day, så en dag, they went out as usual to drink water by the bank of the river. Så gikk saueflokken ut for å drikke vann som de gjorde. And so this baby lion, men så den her løveungen, saw his picture, så plutselig speilbildet sitt, reflection of him on the water. Det reflekterte i vannet. And realized that, og han forstod. I look like that lion we used to run away from. Jeg ser ut som den løven som vi pleide å løpe fra. And so while the other sheep sighted the other lion, så mens de andre sauene så den løven, they ran away. Så løp de. But this baby lion realized den her løveungen forstod his identity. Sin identitet. He had to run back to the lion. He didn't run with the sheep now. Han løp ikke lenger med sauene. Han løp tilbake til løven. Because he realized that I'm like this man these people are running away from. Fordi han forstod at han var som den her som de andre løp bort fra. And so he went to meet the lion. Så han gikk for å møte den andre løven. And they, shake their tail and welcome to the family and. Og de velkommen til hverandre. But the other sheep run away. Men de andre sauene løp til meg. Many of us have lost our identity in God. Mange av oss har mistet vår identitet i Gud. It's hard to say. Det vanskelig å si. Many of us are like that baby lion. Mange av oss som den babyløven. We have lost our identity in God. Vi har mistet vår identitet i Gud. We need to begin to pick our picture from the scripture. Vi trenger å ta opp og se vårt bilde i ordet. In order for us to discover that identity again. For å forstå vår egen identitet. We need to begin to see our picture from the scripture. Vi trenger å se vårt bilde fra ordet, fra Bibelen. We've been away too long from His presence. Vi har vært for lenge borte fra hans nærvær. Thank God for what we have here in TIK. Takk Gud for hva vi har her i TIK. We have seen the demonstration of the power of God here in this church. Vi har sett at Gud har demonstrert sin makt her i menigheten. I'm a living testimony of this. Jeg en levende vitnesbyrd av dette. I don't know about you. Jeg vet ikke med deg. But I thank God for this church. Men jeg takker Gud for denne menigheten. I thank God for TIK. Jeg takker Gud for TIK. It's not just a word. Det ikke bare ord. It's an action. Det i gjerning. It's an action. Det i gjerning. The worth of a church Verdien i menigheten is not in their message. Ikke i budskapet.
i prekenen. is in their impact. That is the worth of every church. Det verdien i hver menighet. It's not just in the message, Det ikke bare i budskapet, but it's in impact. men det i påvirkningen. Seeing results. Og se i resultatet. We've had so much of good words. Vi har hatt så mange gode ord. But what we want to see is good works. Men det vi vil se godt arbeid. A lot of good words. Mange gode gjerninger. But what we want to see is good works. Vi vil se gode gjerninger. That is what we want to see in our churches. Det vi vil se i vår menighet. Good works. Gode gjerninger. Not good words. Ikke gode ord. Good works. Gode gjerninger. Not good words. Ikke gode ord. Good words. A lot of places with good words. Vi har mange steder med gode ord. But no good works. Men ingen gode gjerninger. No impact. Ingen påvirkning. No impact. Ingen påvirkning. Just good words. Bare gode ord. The Bible says that men may see your good works Bibelen sier at menn kan kanskje se dine gode gjerninger and glorify the Father in heaven. og herliggjøre Faderen i himmelen. We want to see the good works. Vi vil se de gode gjerninger. And we will continue to see it here. Og vi vil fortsette å se det her. In Jesus' name. I Jesu navn. We will continue to see the good works of God. Vi skal fortsette å se Guds gode gjerninger in our church. I vår in the menighet. mighty name of Jesus. I Jesu mektige navn. Hallelujah. What does it take to add value to my word? Hvordan kan vi gjøre sånn at vi legger verdi til Number one, it takes love. Det kreves kjærlighet. It takes love to add value to my word. Det kreves kjærlighet for å legge verdi til It takes word. vår verden. It's important to note that you cannot love God without loving people. Det er viktig å forstå at du kan ikke elske Gud uten å elske mennesker. To effect a change in your word, For å påvirke den forandring i din verden, you've got to love people. så må du elske mennesker. We've got to love. Du må elske. Love is the ultimate. Elske er det viktigste. To bring about change Å bringe forandring in our world today, i vår verden i dag. we've got to love. Vi må elske. Love means, I wrote here, love means living for others to live. Men kjærlighet betyr å leve for andre så at de kan leve. Don't check your dictionary because you won't see that. Ikke se i ordboka. Love means living for others. Kjærlighet betyr å leve for andre. Living for others to live. Leve for andre så de kan leve. Which means such person is not thinking of suicide. Det betyr at en sånn person tenker ikke på No, selvmord. you are not thinking of suicide. Tenker ikke på selvmord. Because you are living for others to live. Fordi du lever for at andre skal leve. Because you want to show love to them. Fordi du vil vise kjærlighet til dem. You can't kill yourself. Du kan ikke ta livet ditt. It's not possible. Det er ikke mulig. Because if you kill yourself, so many people will die after you. For hvis du tar livet av deg selv, så er det så mange andre som vil dø etter deg. Number two, it takes faith. Nummer 2, det kreves tro. It takes faith to change the world. Det kreves tro for å forandre verden. It takes faith to bring about change. Du må ha tro for å bringe forandring. It takes faith for you to manifest the power of God. Du må ha tro for å manifestere Guds kraft. It takes faith for you to be a blessing to your family. Det kreves tro for at du kan være en velsignelse til din familie. It takes faith. Det kreves tro. The Bible says, who through faith subdue kingdoms. I Bibelen sier at gjennom ved tro så underla de kongeriket. To live your life for others, Å leve ditt liv for andre. it takes faith. Det kreves tro. It takes faith to live your life for others to live. Det kreves tro for at du skal leve ditt liv for andre så at de kan leve. Faith is leading while bleeding. Tro er å lede mens du blør. Faith is leading while you are bleeding. Tro er å lede selv om du blør. Because it's not easy For det er ikke lett to have some crazy people in your family. å ha noen sprø mennesker i din familie. It's not easy, Det er ikke lett. but you need to hold on. Men du trenger å holde fast. You can't give up on them. Du kan ikke gi opp. You can't give up on them. Du kan ikke gi dem opp. You can't give up on them. Du kan ikke gi dem opp. Faith is leading while you are bleeding. Tro er å lede mens du blør. The Bible says faith fights the good fight of faith. Bibelen sier, kjemp den gode troskampen. Which means faith is a fight. Det betyr at tro er en kamp.
Faith is a fight. Tro en kamp. Fight the good fight of faith. Kjemp den gode kampen I tro. In Luke 18, I Lukas 18, verse 1-8, thereabout, vers 1-8, it was a story of a widow and unjust judge. Var det en historie om A widow en enke and a judge. og en dommer. But this judge don't want to listen to her. Men denne dommeren ville ikke høre på But henne. she kept on pressing on. Men hun fortsatte å presse. This judge said no. Men dommeren She sa kept nei. on pressing Hun on. fortsatte å presse på. She was consistent. Hun var pågående. She was desperate. Hun var desperat. And finally the judge given. Og endelig så ga I dommeren said, etter. take what you want. Bare ta det du vil. And Jesus was saying about this Og story Jesus sa om denne historien that when I come back to the earth, at når jeg kommer tilbake til jorda, will I find this kind of faith? vil jeg finne denne slags tro. A desperate faith. En desperat tro. A faith that is not giving up. En tro som ikke gir opp. A desperate faith. En desperat tro. This is the Bible faith we talk about. Dette den Bibels troen som vi snakker om. It is not a theory faith we've been reading. Det ikke en teoritro som vi har A lest, desperate faith. men en desperat tro. Just like the paralytic man also in the Bible. Sånn som det også var med den paralyserte mannen I Bibelen. This man needed a healing, he needed a change, he needed a turnaround in his situation. Denne mannen trengte en forandring, en berøring I sitt liv. And it was a church like this where Jesus was. Og det var en menighet som dette som Jesus var. It was filled up with people as usual, Det var fylt opp med mennesker som vanlig. looking for healing and miracle. De så etter mirakler og helbredelser. There was no way to come in from the door. Det var ingen mulighet for å komme inn gjennom døra. Everywhere is filled up. Overalt var They fylt could opp. not sight Jesus. De kunne ikke se Jesus. Now look at what these men did. Men se på hva disse mennene gjorde. They tear off the roof De lagde hull I taket. just to get access to Jesus. Bare for å få adgang til Jesus. Because they knew when they see Jesus, they will experience their healing. For de visste at når de så Jesus, så ville de få sin helbredelse. They tear up the roof. De rev I stykker taket. When I was reading about it, I was saying, man, these guys are crazy. Når jeg leste det, så disse fyrene var jo gale. This is the faith we are talking about. Dette den troen som vi snakker om. Desperate faith. En desperat tro. Faith that is desperate. En tro som desperat. Faith that is not giving up. En tro som ikke gir opp. Desperate. Desperat tro. They tear up the roof De rev opp taket. just to get a touch. Bare for å få en berørelse. Just to get a turnaround. Bare for å få en forandring. So they can be touched of Så God. de kan bli berørt av Gud. And the Bible says, Jesus saw their faith. Og Bibelen sa at Gud så deres tro. And they were healed. Og han ble helbredet. You can read that in Mark 2 verse 1, thereabout. Jeg kan lese det I Markus 2:1. Desperate faith will always secure the attention of God. En desperat tro vil alltid få Guds oppmerksomhet til deg. And so when we operate by faith, Så når vi opererer I tro, we operate in the class of God. så handler vi I Guds klasse, I Guds mål. When we operate by faith, Når vi går I tro, we operate in the class of God. så går vi med Gud. It's important for us to note tonight Det viktig for oss å se I kveld that every dead situation is reversible by faith. at hver død situasjon går an å snus. How do I know that? Hvordan vet jeg det? They said to Jesus, if you were here, De sa til Jesus at hvis du var her, our brother Lazarus så ville ikke vår bror Lazarus, would not have died. han ville ikke ha dødd. And Jesus says, he's not dead, Og Jesus sa, men han ikke død, he's sleeping. han sover. He's not dead, he's sleeping. Han ikke død, han sover. A dead person of 4 days. En person som hadde vært død I 4 dager. Jesus says he's sleeping. Jesus sa at han sov. And he went further and said, only if you believe, Og han gikk videre og sa, bare hvis du tror, your brother will live again. så kan din bror leve igjen. There is a lot about believing God. Det mye om å tro Gud. And I begin to wonder, Og jeg begynner å lure. why is it not happening with us? Hvorfor skjer det ikke med oss? We have seen it in the Bible. Vi har sett det I Bibelen. We have seen it in other part of the world. Vi har sett det I andre deler av verden. Why is not happening here? Hvorfor skjer det ikke her? It's believing. Det å tro. It's believing. Det bare det å There tro. must be something wrong with our believing. Det må være noe feil med vår tro. I was hearing a testimony of a woman. Jeg hørte en vitnesbyrd om en kvinne. Now this is real.
Dette virkelig. Of her only son. Av hennes eneste sønn. Who was hit by a car. Som ble påkjørt av en bil. And they took this boy to the hospital. Og de tok denne gutten til sykehuset. But it was too late. Men det var for sent. The doctor confirmed that this boy is dead. Legen sa at denne gutten død. 11:30, dead. 11:30 så bekreftet han at gutten var død. This woman said it's not possible. Denne kvinnen sa, nei, men det This is my only son. Dette min eneste sønn. My son cannot die. Min sønn kan ikke dø. It's not possible. Det ikke mulig. She was weeping. Hun gråt. They told her, just drop this boy in the morgue. De sa til henne, bare ta denne gutten til likhuset. Because it is finished. Fordi det bare ferdig. Someone said, no, it's not possible. Kvinnen sa, nei, det ikke mulig. She was so confident of herself. I don't know where the confidence come from. Jeg vet ikke hvordan sikkerheten kom fra. And she took this dead boy home. Og hun tok denne døde gutten hjem. She don't want to accept that this boy is dead. Hun ville ikke akseptere at denne gutten var død. Now her elder sister told her, okay, let's take him to another hospital. Og hennes eldre søster sa, men vi kan ta ham til et annet sykehus. And they took this boy to another hospital. Og de tok denne gutten til et annet sykehus. Confirmed dead in the second hospital. Og igjen ble han bekreftet død i denne andre sykehuset. At 1:20 thereabout. Rundt the midnight. Klokka 1 på natta. Confirmed dead. Bekreftet død. But this woman refused. Men her kvinnen nektet. Say, my son cannot die. Min sønn kan ikke dø. Say, my son cannot die. Min sønn kan ikke dø. This woman picked the baby. Denne kvinnen tok and gave it to her sister. Og ga han til and while they were going home, og mens de gikk hjem, this woman was praying. Så ba denne kvinnen. You shall not die. Du skal ikke dø. But you will live. Men du skal leve. To fulfill. Og fullføre. Sorry, it's too hard. The glory of God. I feel aggressive. I feel desperate in my heart. Jeg føler meg desperat aggressiv i mitt hjerte. This woman kept on confessing the word of God. Denne kvinnen fortsatte å proklamere. She kept on reminding God of His promises. Hun fortsatte å påminne Gud om hans løfter. But the boy didn't wake up there. Men gutten våkna ikke da. How sad. Det var trist. But when they got home, men når de kom hjem, this woman didn't give up. Så ga ikke denne she laid the boy on the bed. Hun la gutten på senga. And she lay beside the boy. Og hun la seg ved siden av. And she kept on praying. Og hun fortsatte å ba. And praying. Og ba. And praying. Og ba. But there was nothing. Det skjedde ingenting. But in the morning around 7, men på morgenen klokka 6, this boy sneezed out to life. Så nøs denne gutten. He wake up. Til liv igjen. After so many hours. Etter så mange timer. 7 in the morning. 7 på morgenen. This boy woke up. Så våknet denne gutten. This is life story I'm telling you. This is life thing that happened. Virkelig ting som skjedde. En virkelig historie som This thing works. Disse tingene fungerer. It works. Det fungerer. It is happening. Det skjer. A dead boy confirmed. En død gutt som bekreftet av to leger. Two doctors. It can't be a mistake. To leger. Det kan ikke være en feil. It can't be a coincidence. Det kan ikke være en feiltagelse. It can't be a planned work. Det kan ikke være en planlagt ting. If one of them, okay, he made a mistake. The second one cannot make mistake. De kunne kanskje gjort en feil, men to av dem. It's not coincidence. Det ingen tilfeldighet. He jacked up to life. Han kom til liv igjen. This man was desperate. Denne kvinnen var desperat. That my boy cannot die. At min Gud kan ikke. My only boy cannot die. Min eneste sønn kan ikke dø. It is not possible. Det ikke mulig. This word is real. Dette ordet virkelig. Jesus says, the word I have spoken to you, they are life. Gud sa at det ordet jeg har talt til deg, det liv. And they are spirit. Og det sannhet. They are life and they are spirit. Det ånd og sannhet. They are life and they are spirit. The reason why we don't see it is because we don't believe it enough. Grunnen til at vi ikke ser det, vi tror det ikke nok. 3 weeks ago, why was they having our 21 days prayer and fasting? Og 3 uker siden, når vi fremdeles hadde bønn og faste dagene våre. We're supposed to have a prayer here on Thursday. Skulle vi egentlig ha bønnemøte her på torsdag. And in the morning, I wake up with a very terrible stomach ache. Og på morgenen så våknet jeg med en veldig magesmerte. I have never had that before. Jeg har aldri hatt den smerten før. And I was wondering. Og jeg lurte. Because before that day, we're having prayer, and I was leading prayer. Dagen før så ledet jeg bønn, og vi hadde også bønnemøte da. And I was saying to everyone there, I cannot be sick. Jeg kan ikke bli syk. It is not possible for me to sick. Det ikke mulig for meg å bli syk. So I was thinking maybe the devil will say, okay, I will show you that you can, I can attack you. Så var det bare en tanke at kanskje djevelen ville vise meg at jeg kan faktisk angripe deg også. And so I wake up this morning with terrible pain in my stomach. Så jeg våknet dagen etter og hadde en forferdelig magesmerte. I
I didn't think about it. Jeg tenkte ikke på det. As usual, it will go. Som vanlig så sa jeg, men det But vil forsvinne. this pain refused to go. Men denne smerten ville ikke gå. We went to Pastor Joseph's place. Vi dro til Pastor Josefs I was hus. still having this ache. At det fremdeles denne magesmerten. It was so severe. Det var så vondt. I couldn't tell my wife because she can get scared. Han fortalte ikke meg engang, for jeg kunne bli redd. I just managed the pain. Jeg bare holdt på smerten. And I was thinking in my mind, I'm not sure I will come for prayer this evening. Og jeg tenkte med meg at det ikke sikkert jeg kommer på møte i kveld. But I thought that there is balm in Gilead. Men jeg tenkte det balsam i Gilead. The best place I can get my healing is in the house of the Lord. Den beste stedet jeg kan få helbredelse er i Guds hus. And so I made up my mind, Så jeg bestemte meg. I will come to church. Jeg skal gå på møte. And so we were at church that evening. Så vi var på møte den kvelden. The pain was still severe. Smerten var fremdeles der. I was thinking, is it ulcer? I don't understand this pain. Jeg tenkte, hva kan dette være? Jeg skjønte ikke den smerten. And when we were praying, Og når vi ba, I ran to the toilet. så løp jeg på do. No, this pain. Her er denne smerten. But I'm going back to the Men jeg går church. tilbake til meg. I was not meant to take a prayer that Jeg night. skulle ikke egentlig ta og be den kvelden. But because of that, Men på grunn av det, I said I will not allow this pain to keep me from praying. så jeg vil ikke tillate denne smerten holde meg borte fra å be. And then I looked for a scripture Og så jeg etter et bibelvers that talks about healing. som snakker om helbredelse. And then I came forward here. Og så kom jeg fram hit. In fact, before I came forward, Faktisk før jeg kom fram, I was already praying there. så var jeg allerede der. I was praying, I was saying, Lord, Jeg ba også, Herre, I need a touch, Lord. jeg trenger helbredelse. I didn't want anybody to see me. Jeg ville ikke at noen skulle se meg. But it was so Men severe. det var så vondt. Later I knelt down. Senere så trengte Somebody jeg. would think I'm laying down praying. It was the pain. Dere kunne kanskje tro at det var at jeg knelte det for å be, men det It was var, really painful. det var virkelig smertefullt. And so I looked for this. I looked for a scripture Så jeg så etter et bibelvers that says, upon Mount Zion som sa, på Sions fjell there shall be så deliverance. skal det være forløselse. Upon Mount Zion there shall På be Sions deliverance. fjell skal det være forløselse. And I know I'm in Zion. Og jeg vet at jeg er So på why Sions fjell. can't I get my Så deliverance? hvorfor kan ikke jeg få min It is not helbredelse? possible. Det er ikke mulig. Then I began to pray. Så begynte jeg å be. Then I came down here and said, I'm going to take that prayer. Og jeg kom ned hit og ville ta That we den. will continue to experience the deliverance power of God in our church. At vi skal fortsette å Crazy oppleve things. den forvandlingens kraft i vår menighet. And some don't even know that even me taking that prayer, I'm already having pain in my body. Og nå, dere vet ikke at jeg fremdeles har den smerten når jeg ber fremdeles. And so I began to take the prayer. Og jeg begynte å lete den her. Let's begin to pray, La oss begynne å be. even with the pain there. Selv med smerten. Let's begin to pray that we can experience the power of God, deliverance power of God in our church. La oss be at vi skal oppleve Guds kraft i vår menighet. And so I began to pray. Laka pray, do shana gila Og begynte å be. Before I finished the prayer, it has disappeared. Før jeg fullførte bønnen, så var det borte. It disappeared. Jeg forsvant. I can't find it. Jeg kan ikke se det. I can't find it. Jeg kan ikke finne det. This faith we're talking about, Den her troen som vi snakker om, it works. det fungerer. It works. Det fungerer. It's real. Det er virkelig. It's not mere words. Det er ikke bare ord. It is real. Det er virkelig. The faith we are taught is a theoretical faith. Troen som vi har lært er en teoretisk tro. But I want us to begin to think about a practical faith. Men jeg vil at du skal begynne å tenke på en praktisk tro. Faith with action. Tro med handling. Faith is not a theory. Tro er ikke en teori. It's not philosophy. Det er ikke filosofi. It's not logic. Det er ikke logisk. It is practical. Det er praktisk. It is with action. Det er med handling. It is with a force. Det er med kraft. You see, it's with a force. It's a force. Det er en kraft. And that is why I know tonight Og det er derfor jeg vet i kveld that every situation at enhver situasjon in our life i våre liv that looks dead som ser død ut, is jacking back to life det kan komme tilbake til livet. in the name of Jesus. I Jesu navn. In the mighty name of I Jesus. Jesu mektige navn. Every situation with our family Hver situasjon i vår that we familie think it is dead, som vi tror er død, it is coming back to life det kommer tilbake i in livet. the mighty name of I Jesus. Jesu mektige navn. Every situation of our life Hver situasjon i vårt liv that looks as if there is no way out. som det ser ut som det ikke er noen løsning på. Jesus called out Lazarus 4 days there, Jesus ropte ut etter at Lazarus var død 4 dager. written off.
and it came back to life. Han kom tilbake til livet. And that is why I know Og det er derfor jeg vet. the situation you are going through, Situasjonen du går gjennom. you may think it is over, Du kan tenke at det er but it's coming back to life. Men det kommer tilbake til It is coming back to life. Det kommer tilbake til Your economic situation din økonomiske situasjon. that you think is over, Som du tror er it ferdig. is coming back to life. Kommer tilbake til livet. The door you need to be open, Døren som du I trenger skal åpnes. decree it's opening now. Proklamer at det skal åpne seg In the nå. name of Jesus. I Jesu navn. Your health situation Din situasjon that you think is dead som du tror er is coming back to Du life. kommer tilbake til In the livet. mighty name of Jesus. Yes, ma'am. Your relationship Dine forhold. that you think it is over Din with relasjon som du is tror er coming back ferdig. to life. Du kommer tilbake In the mighty name of I Jesus. Jesu mektige navn. When you say amen, you are agreeing to what God is saying. Når du sier amen, så er du enig i det Gud sier. But when we are praying like this, you don't say amen. It's like I'm not agreeing. Men når vi ber sånn, og du ikke sier amen, så er det som om du ikke er enig. It's important to understand that the word of God is prophetic. Det er viktig å forstå at Guds ord er profetisk. When the word of God is coming like this, Når Guds ord kommer som dette, you accept it quick. så tar du imot det kjapt. You accept it quick. Du tar The imot. word of God is prophetic. Guds ord er profetisk. He said the word I have spoken, they are spirit, they are life. Han sa, det ordet jeg har talt, det er ånd og det er liv. The word of God is real. Guds ord er virkelig. I'm a living proof of it. Jeg er et levende bevis på det. Many people are living proof of the word of God. Mange er levende bevis på It Guds is real. Det er virkelig. The word of God is real. Guds ord er virkelig. We do not see the change we desire because we think it's a mere word. Vi ser ikke de forandringene som vi tror på. Normal word. Det er bare vanlige ord. It's not a literature. Det er ikke litteratur. It's not a literature. Det er ikke litteratur. Number 2. Nummer 2. It takes determination. Number 3. Det kreves en bestemmelse. It takes determination. Det kreves en bestemmelse. Number 1, I say it takes love. Nummer 1 så sa jeg det kreves kjærlighet. Number 2, I say it takes faith. Nummer 2 sa jeg det kreves tro. Number 3, I say it takes determination. Nummer 3 er det en bestemmelse. Psalm 78, Salme 78, from 9 to 11. fra 9 til 11. It says, the children of Ephraim, being armed and carrying bows, turned back in the day of battle. They did not keep the covenant of God. They refused to walk in his law and forgot his works and his wonders that he has shown them. Salme 79, 9-11. Efraims sønner var væpnede bueskyttere, men de flyktet på stridens dag. De holdt ikke Guds pakt, og de nektet å vandre i hans lov. De glemte hans gjerninger og hans under, som han hadde latt dem se. What we see in the life of the children of Ephraim Det vi ser i livene til Efraims barn is the same we see in the body of Christ today. er det samme vi ser i Guds kropp i dag. They were carrying bows and arrows. De hadde med seg bue og pil. They've been prepared for war. De hadde forberedt seg for krig. They've been trained and equipped. De hadde blitt trent opp og utstyrt. But they turned back in the day of war. Men de snudde seg og vendte tilbake. He said they refused to keep the covenant of God. Så de nektet å holde Guds pakt. They refused to walk in his law. De nektet å vandre i hans lov. And they forgot the works of God. Og de glemte Guds gjerninger. Many of us tonight Mange av oss i kveld have been harmed vi har blitt utrustet med Guds ord. with the word of God. Med Guds ord. We've been empowered with supernatural gifts. Vi har blitt styrket med overnaturlige gaver. We experience the power of God. Vi har opplevd Guds kraft. Many of us have been to different Bible school before. Mange av oss har vært med i forskjellige bibelskoler. We have the knowledge of God. Vi har Guds kunnskap. We have the giftings of God. Vi har Guds gaver. But we are turning back in this time of war. Men vi vender tilbake nå som krigens dag har kommet. Because we are in the season of war. Fordi vi er i en tid av krig. We are in the time of war. Vi er i en tid av krig. And that is what that scripture is telling us about. Og det er det Kristus sier til oss. Now many of us are like the children of Ephraim. We have been empowered with the gospel. At mange av oss er som Efraims barn. Vi har blitt utrustet med evangeliet.
And when the time is come for us to use what we have been empowered with, we turn back. Og når tiden har kommet til at vi skal bruke det vi er utstyrt med, så snur vi oss og vender tilbake. As every man has been empowered, Slik alle har blitt utstyrt, even so he use it så skal han bruke det to the glory of God. til Guds herlighet. What value Hvilken verdi am I adding er det jeg legger to the kingdom? til Guds rike? What value Hvilken verdi are you adding legger du to the kingdom? til riket? The Lord said to Hezekiah, Herren sa til Hesekia, prepare your house, forbered ditt hus, you will die. for du skal dø. This sickness is going to kill you. Den sykdommen skal drepe deg. Prepare yourself, Forbered deg selv, because you're going to die. for du kommer til å dø. And the Bible says Hezekiah went back to the Lord Og Bibelen sa at Hesekia gikk tilbake til Herren and cried unto the og Lord ropte ut til Herren and prayed og ba. and said, Lord, Så Herre, if I die, hvis jeg dør, who will praise you? hvem skal prise deg? Lord, if I die, Herre, hvis jeg dør, who will play the drum in church? hvem skal spille trommen i menigheten? Lord, if I die, Hvis jeg dør, who will sing? hvem skal synge? Lord, if I die, Hvis jeg dør, who will play the piano? hvem skal spille piano? Lord, if I die, Hvis jeg dør, what will happen to your kingdom? hva skal skje med ditt rike da? Guess what the Lord said? Gjett hva Herren sa. The Lord says, okay, Herren sa, ok, I changed my mind. jeg har forandret mening. I will add more 15 years to your years. Jeg skal legge til 15 år til dine år. That is somebody that is valuable to the kingdom. Det er en som er verdifull for kongeriket. God wouldn't have turned that situation around if it's not important, if it's not significant to the kingdom. Gud hadde ikke snudd den situasjonen rundt hvis det ikke var viktig for kongeriket. What value are you adding? Hvilken verdi er det du legger til? Why should God bless you? Hvorfor skal Gud velsigne deg? Why should God save you? Hvorfor burde Gud redde deg? Why should God heal that sickness? Hvorfor skal Gud helbrede den sykdommen? Why should God open that door? Hvorfor skal Gud åpne den døra? Why should God deliver you? Hvorfor skal Gud forløse deg? Only those that are valuable to the kingdom enjoy all of this benefit of the kingdom. Bare de som er verdifulle nyter godt av alle disse løftene. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Yes, to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.